På ferie, moro. Ja. Komme seg litt inn av foreldre. For kjefting. Spesielt her, altså. Ja. Helt fri for foreldre. Ja. Finne nye venner, i hvert fall. Ja, få nye venner. Møte nye venner. Ha det litt gøy. Det er fryktelig morsomt, og det er veldig god læring. Og selvfølgelig det å spille. Det er nærhet for å gjøre. Det skjer ting på sommerkurs som ikke man opplever hjemme i sitt vanlige skolekorps. Og det at du får den intense opplæringen over tid, altså vi spiller mange timer hver dag. Så vi får en kjempeutvikling. Vi hører jo gruppevis, så hører vi hvordan klangen i gruppa utvikler seg fra dag til dag. Jeg vet at hver gang jeg kommer hit, så blir jeg flinkere til et eller annet. Vi har så mye fantastisk unge, og samler så mye folk, og utvikler de, og ser de møte nye venner. Det er bare kjekt. Vi fant ut at vi spiller 6 timer per dag. Ofte. Ja. Jeg er ganske mye med jentene. Ja. Det er veldig godt samhold i alle menneskene som er her. Når de kommer hit, så blir de fanget både av atmosfære, miljø, og ikke minst det musikalske, selvfølgelig. Det er det som binder oss sammen. Mitt beste tips til dem som skal på sommerkurs er å komme med et åpent sinn og kose deg. Men det som er kjedelig er å bli vekka klokka 7. Det er det verste. Det er det verste. Det er det verste. Jeg har fri. Jeg har fri. Jeg vil sove til 9.